Det først når ketchupflasken tom at det virkelig blir spennende. Flasken skal ut på en ny reise. Du tar et viktig ansvar når du kaster avfall riktig. Kanskje vil du få noe gledelig i retur. Vi gir avfall nytt liv. Slik bruker vi mindre av klodens ressurser når vi skal lage nye produkter. Jobben vår å gjøre avfallshåndteringen effektiv og miljøvennlig. Vi har kontroll på alt avfall som ankommer og forlater anlegget vårt. Ettersorteringsanlegget vårt tar imot avfall tilsvarende 500 tonn i døgnet. Og energi fra sola bidrar til driften. Det når avfallet forlater renovasjonsbilen at den egentlige reisen begynner. Både for ketchupflasker og andre avfallstyper. Transportbåndet veinettet i det som et av Europas mest moderne ettersorteringsanlegg for husholdningsavfall. Først skiller vi grønne poser fra restavfallsposer. Matavfallet i de grønne posene blir til biogass og biogjødsel. Mange av våre renovasjonsbiler går på miljøvennlig biogass. De øvrige posene går videre til poseåpneren. Alt innholdet skal ut på båndet. Både trommelsikten og vibrasjonssikten sorterer avfall etter størrelse. Magneter løfter ut metallrester, og virvelstrømseparatoren skiller ut ikke-magnetisk metall. Og her begynner det å dra seg til. Nærinfrarøde lysstråler identifiserer avfallet basert på avfallstype og kvalitet. Lyset gjenkjenner 5 ulike plasttyper i tillegg til øvrig restavfall. Og ved hjelp av et velplassert lufttrykk blåser vi rett avfall til rett kammer for videre sortering. Anlegget sorterer avfall i mange kategorier, blant annet metaller og 5 typer plast, i tillegg til øvrig restavfall. For å bedre finsorteringen sender vi avfallet gjennom det infrarøde lyset opp til flere ganger. I den ballistiske separatoren skiller vi folien fra de andre plasttypene. Plast kommer i mange varianter med ulike egenskaper. For eksempel PET eller PE, kanskje PP eller folie, LDPE. Og den siste kategorien, blandet plast, som består av mange ulike materialer. Denne type plast lar seg vanskelig materialgjenvinne. Etter å ha vært gjennom 16 maskiner og tilbakelagt en langsprint på over 1300 meter, avfallet ferdig sortert. På slutten av reisen i anlegget samles de ulike plasttypene i hvert sitt bur. Neste steg ballpressen. Her komprimerer vi plasten før den skal videre til neste stopp i gjenvinningsprosessen. Nå blir den ferdigsorterte plasten vasket og kuttet i små biter. Da får vi en råvare som enkelt kan bli til nye plastprodukter. Og vi avhengig av at du kildesorterer alt avfallet ditt så godt som mulig for at råvaren skal få den beste kvaliteten. Men det handler ikke bare om deg og oss. Produsentene må også bidra. Alle bør bruke plasttyper som enkle å gjenvinne. Jo lysere plast og jo færre materialer, dess enklere det å sortere og foredle avfallet. Vi streber etter å gjøre vårt felles miljøavtrykk så lite som mulig. Det selve meningen med jobben vår. Og vi trenger at alle bidrar for at vi skal nå våre felles klimamål. Det du kaster ikke bare avfall. Det fremtidens råvarer. Råvarer som skal sikre naturen vår mot drastiske inngrep. Råvarer som bidrar til en bærekraftig fremtid og en sirkulær økonomi. Og råvarer som sørger for at vi også fremover kan nyte små og store øyeblikk. Når du kildesorterer, du med på å slutte gjenvinningssirkelen. Fremtiden å gi avfall nytt liv. Sammen tar vi gode miljøvalg.